Vi har kalt prosjektet FSR, flerspråklighet som ressurs, og vi ønsker å undersøke hvordan flerspråklighet kan være en ressurs for begrepslæring i samfunnsfag. Utgangspunktet vårt for prosjektet er jo personlige erfaringer. Vi er jo flerspråklige selv og har tatt i bruk morsmålet vårt til å lære oss fag og konsepter i for eksempel samfunnsfag. Det er jo en styrke ved oss, og vi får endelig muligheten til å ta det i bruk, selv om det kan være litt usynlig i norske klasserom. Siden det er lite forskning på området fra før, så vil det vi finner ut være verdifullt uansett. Flerspråklighet er en ressurs, men det kan også være en hindring. Og det å være bevisst disse utfordringene, vi føler ut at vi kan møte på dette mangfoldet i klasserommet, slik at vi kan tilrettelegge bedre for disse flerspråklige elevene også.